Dette er min hund nå. Ja, da er vi kommet til enden av programmet hvor jeg endelig skal få meg en hund. Vi skal først ta for oss et seerbrev her. Hei, Steffen. Det er læreren fra forrige episode igjen. Jeg vet ikke hvem jeg skal kontakte. Det er derfor jeg skriver til deg. Jeg mistenker at det er noen i huset mitt. Hva skal jeg gjøre? Skal jeg løpe ut eller ringe politiet? Eller vent litt. Jeg tror han er rett utenfor soveromsdøren min nå. Nei, han sparket opp døren nå. Du? Er du her? Ah, come on, voks opp. Jeg ville bare få ut sannheten. Nei, ta vekk den kniven. Ikke! Au! Han stakk meg. Jeg blør. Han stikker meg flere ganger. Au, au, au. Jeg burde skjønt at du kom til å gjøre dette mot meg. Au, et siste stikk. Tusen takk for hunden. Stans! Stans i lovens arm! Onkel politi? Pappa politi, min sønn. Sønn? Ja, men jeg er jo ikke din sønn! Nei. Jeg må dessverre konfiskere den hunden. What the fuck? Du skjønner, vi har fulgt med på programmet ditt, og det har oppstått et drap i den produksjonen. Hun der er læreren i brevene dine. Hun har blitt drept, og vi har en mistanke om hvem det kan være. Ja, jeg tror det er han gutten fra episode 1 som klagde. Ja, så det er umulig å si, men jeg må dessverre ta inn den hunden der som bevismateriale i varetekt. Hæ? Nei, du kan ikke ta denne hunden! Denne hunden er min nå! Jo, det er min hund! Ja, men jeg trenger at det er min hund nå. Skjer dette hver gang du får deg hund? Jeg skulle bare ha en hund. En hund som bjeffer og som voffer. En hund som ruller og som hopper. En hund som puster og som peser. En hund som ligger og som sover. En hund som løper og som sitter. En hund som drikker og som spiser. En hund som pisser og som driter! Yeah.